Hei, jeg vil bare beklage for det som kommer nå. Beklager. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. 8 7 Commencing countdowns, engines on. 4 3 Check ignition and may God's love be with you. Hello. Spillet i dag heter Mission Red Planet. Og det ikke et nytt spill, men det kommer en ny utgave, fordi ja, det var ikke mulig å få tak i det, rett og slett. Og Fancy Flight Games fant ut at, ok, dette et bra spill. Vi kjøper rettighetene, og så selger på nytt igjen. Og de har gjort noen små endringer her også, som faktisk bedre. Men, hva handler spillet her om? Det du ønsker å gjøre i spillet her, det å kolonisere Mars. Selvfølgelig Mars, for det jo det som nærmest å leve liv på en måte. På Mars det masse ressurser som ligger her. Du vet ikke hva det for noe før vi utforsker dem. Men for å komme hit, så må du sende astronauter via romskip, og de må lande her og ha flest astronauter der. Så det et sånn majoritetsspill hvor du skal ha flest astronauter på hvert område for å få de inntektene. Men det veldig mange måter du kan manipulere dette her på. Spillet går nemlig på rundgang. Hver spiller har 9 kort de kan velge mellom, og de helt identiske, på med fargen som forskjellig. Så på din tur skal du velge ett av de kortene her, og du skal legge det ned skjult. Men det ikke din tur. Nei, alle gjør dette samtidig. Og så begynner nedtellingen. Det derfor har denne lille sangen i introen, vet du, med 9, 8, 7, 6, 5. For det, her det rett og slett nedtelling. Startspilleren har denne brikken her, og han da begynner med nedtellingen, sier 9. Og da ser vi, det noen som har 9 over bordet? Ja, vi har en 9 her. Veldig dårlig spilt, men han kan da passere en astronaut på et av romskipene. Sånn, og ferdig med den. 8, noen som har 8? Nei, det noen som har 7. Ja, scientist. Han setter 2 astronauter av sine, de oransje, på 2 forskjellige, eller 2 samme romskip. Og så kan han trekke et kort, et sånn discovery-kort. Hvor kan han da lære nye ting, eller få et nytt oppdrag. Og så kan han gå videre nedtellingen til alle har valgt kort, eller spilt kortet sitt. Og så det nye runde. Så det tingen da. Kortet du spilte nå, det blir liggende. Så hvis jeg spiller nytt kort nå, så kan jeg ikke spille 7 på nytt igjen. Jeg må velge et annet kort, for eksempel 6, så spiller det. Det finnes et kort, 9-eren, som lar deg ta alle kort på hånd igjen. Men det ganske svagt kort. Du får bare ut en astronaut, og du får ingen manipulasjon av noen ting. Og det litt sånn kjipt. Men det veldig kul måte å kunne prøve å gjette ut hva dine motstander kommer til å finne på. Og det fryktelig vanskelig, skal jeg si det. Jeg digger den måten de har laget det her på. Det ser ut som alle rektorene på bakken, og du kan gå inn på dem med hjelp av stigen her. Men så snart det fullt, det står tall her som viser mange sånne nøtteplass til, så sender du rettene gårde, og se, det lukker magisk. Så det handler jo selvfølgelig om å få astronauter på romskip, og her kan vi ha 3 stykk, 1, 2, 3, og da sender vi rettene gårde. Men de kommer ikke fram for alle spiltkortene sine, og plutselig kommer en pilot og sier at, ja, folkens, vi skal til Phobos. Nei, vi skal til Hellas, lurte dere passasjerer som allerede er ombord i Kransny, hahaha. Spillene går over 10 runder, og du ser her, vi teller runder på den måten her. Så ser du at både her og her og her, så er det 3 prikker. Da produseres ressurser på planeten. Så da legger vi kristall her, vi legger is der, og så videre og så videre. Og de ressursene er poeng, som da fordeles ut ifra den som har majoritet. Og det er viktig å ha majoritet, for da får du alle poengene der. Har du ikke majoritet, så må du kanskje dele med andre, eller du får ingenting. Så det handler veldig mye om majoritet på de riktige plassene, og det er veldig mye å spille og klare å utmanøvrere de andre spillerne. Men du har også et eget oppdrag som gir deg alene poeng. Jep, du har oppdrag. For eksempel her står det at for hver astronaut du har i hver zone får du 1 poeng, så det lønner seg å spre seg ut. Mens denne vil du fokusere dine astronauter på den siden av planeten. Så det er noen missions. I tillegg så har du discovery og actions som kan virkelig endre på ting i sluttskåringen. Discoveries kan enten forsterke eller sabotere et område. Og det er kort som ligger der gjennom hele spillet. Du vet det er et kort her, men kun den som lar det ut vet hva som står på det kortet. Ja, hvis han husker det da.
Mission Red Planet er et kjempeenkelt spill å lære. Du vet bare at du skal sette ut astronauter her, og de sender våre skip. Og du trenger bare lese på kortene hva du gjør. Det er det. Det er 9 kort. Ok, første gang du spiller så vil du lese gjennom kortene, og du vet ikke helt hvem den planlegger, men etter første runden så, ok, nå skjønner du spillet. Da er det bare å prøve å vinne. Og det er så enkelt. Og det som er så tragisk er at hver gang jeg spiller her, så kommer jeg alltid sist. Hva vet jeg for noe? Men likevel, så synes jeg det gøy å spille det. Det gøy å prøve å utmanne med de andre spillere, selv om jeg feiler. Og det gøy å manipulere dette her. Så, nå det mange forskjellige fager her, og det opp til 6 spillere. Det funker fint med 6 spillere, jeg skal si det. For det er vanskeligere å vite hva de andre gjør. Og du må gjerne dele litt plass på skipene med mange spillere. Med få spillere, 3 for eksempel, så er det litt mer taktisk. Og da må du virkelig prøve å plassere ut sånn ute her. Men det skjer litt mindre på dette, så jeg liker å spille mer med flere spillere. Jeg har ikke prøvd 2-spillervarianten, det er en variant for det, men jeg føler at dette er et spill som virkelig vil ha litt flere spillere i seg, fordi det er så mye plass her. Det er ikke noe gøy å ha et områdekontrollspill med bare 2 fager, det er lite konkurranse, det er kun den ene og den andre. Det er det jeg forestiller meg i spillet i hvert fall. Men Mission Red Planet er absolutt en god anbefaling. Det er et fantastisk flott spill å se på, og det er et gøy spill å spille også, og enkelt å lære, og det tar ja, 90 minutter å spille med 5 spillere da. Så det er absolutt en anbefaling, det må jeg si. Greit, takk for at du så på denne episoden med Best Min Takas. Og en liten ting til, hvis du ønsker å støtte videoene mine, eller har lyst til å kommentere, så gjerne gjør det. Men stikk inn på patreon.com/takas, og se hvordan du kan støtte der. Ok, takk for nå.